I dagens spontanspørretime i Stortinget ble Senterpartiets landbruksminister Lars Peder Brekk den som fikk flest spørsmål fra salen. Og Lars Peder Brekk, synes du dagens debatt fikk frem de politiske skillelinjene i landbrukspolitikken? Det var tatt opp problemstillingene som er viktige, og det er det ideologiske forskjeller. Først og fremst mellom FRP og Høyre og Senterparti-regjeringen. FRP og Høyre fremmer jo en liberalisering av norsk landbruk som vil endre landbruket fullstendig. Vi ønsker en målrettet styring også i fremtiden som vil sikre et landbruk i hele landet. I dagens spørretime fikk du mange spørsmål om boplikt på landbrukseiendom. Er det viktig å videreføre denne ordningen? Ja, vi har nettopp lagt frem en odelstingsproposisjon om eiendomslovgivningen, og er veldig opptatt av at vi skal ha en målrettet bruk av bopliktregime også i fremtiden. Boplikt er viktig fordi den sikrer at landbrukseiendommer blir brukt til å produsere mat på, og folk skal bo på fast i stedet for at vi bruker eiendommene til fritidsboliger. Og her er det store ideologiske forskjellen mellom oss og Fremskrittspartiet og Høyre, som vil slippe utviklingen fri. Det som er poenget med deres politikk er at de slipper ikke bonden fri, men de ønsker å slippe bonden. Bidrar årets jordbruksoppgjør til å sikre en god utvikling for norsk landbruk? Ja, jeg mener det. Årets jordbruksoppgjør er historisk i den forstand at vi bruker mye mer budsjettpenger nå enn vi har gjort på mange, mange år. Vi bruker også målpriser som et måte for å få opp inntekter, men samlet sett så får vi en inntektsutvikling av årets jordbruksoppgjør i 2010 som er bra. Og ser du det i sammenheng med utviklingen over de siste 4 årene, så har vi en meget god utvikling med en gjennomsnittlig økning på 73 000 kroner per årsverk. Og i avtalen i år så ivaretar vi også det å ta etter det etterslepet som en hadde i 2008. Hvilke mål har Senterpartiet for fremtiden til norsk landbruk? For det første så er vi viktig for oss å videreføre arbeidet med å øke inntektene i næringen og komme nærmere til andre grupper. Så inntektsutvikling er særdeles viktig. Det andre poenget er at vi må videreføre den politikken som sikrer et landbruk i hele landet, som sikrer kanaliseringspolitikken og som gjør at vi kan ha en produksjon både i nord og vest og øst og sør. I hvilken grad vil du si at Senterpartiet har nådd disse målene for landbrukspolitikken? Jo, det er helt åpenbart at vi har greid å forbedre situasjonen i løpet av de 4 årene sammenlignet med tidligere. Vi har redusert avgangen fra næringen betydelig. I begynnelsen av vår periode så forsvant det 2500 bruk i året. Nå er avgangen ca. halvparten. Vi ser at det er stor optimisme, i alle fall i deler av næringen. Det ønskes mer penger til investeringer. Så jeg synes at vi har greid å oppnå ganske mye, men vi er hele tiden i en slik situasjon at vi må komme lenger. Og da blir det å videreføre arbeid for inntektsutvikling viktig.